Du bare kjører til et sted, og så skulle jeg vise deg noe på FaceTime. Er det du som er rett utenfor meg nå? Å, oh, shit, Hæ? nei, det er en lysebil. Skyten. Hardshot! Boom! Boom! Og det var to! Søren, det visste jeg ikke. Den sto seg opp. Den reiste seg opp Nois, da. Rett foran meg. Nois, Å, da. shit, og så skyter jeg. Det der var så kult. Så nærme også. Nois! Hardshot. Jeg må gutte, men jeg klarer ikke. Wow! Ja, det der var dritkult! Så bien! Den driver og